Wikimedia Norge er en nasjonal uavhengig forening som arbeider for å støtte Wikipedia-prosjektene og andre Wiki-prosjekter på norsk språk. I disse dagene så deltar vi på Oslo Bokfestival, der vi får profilert Wikimedia, Wikipedia og det vi gjør. Wikimedia tror jeg kan spille en veldig viktig rolle, altså være den talerøret til Wikipedia. Talerøret da mot myndighetene, de utøvende makt og bevilgningene makt, og til skolevesenet, akademiske miljøer, at alle de frivillige bidragsyterne på Wikipedia trenger en liten organisasjon som kan formidle og organisere de aktivitetene til omgivelsene, sånn som Wikipedia kommer til å trenge. Wikimedia Norge har en veldig viktig oppgave å gjøre i forbindelse med samfunns- og myndighetskontakt. Altså, enkeltbidragsytere i Wikipedia har veldig vanskelig for å gå til departementet og bli, eller museer og alle mulige slags institusjoner, og bli tatt på alvor. Med en organisasjon i ryggen så er det mye lettere å få støtte til ting som aktivt gavner Wikipedia-arbeidet, som for eksempel avtaler med museer om frigivelse av bildedatabaser. Jeg var inne på den engelske på Hålogaland, artikkel om Hålogaland, og så oppdaget jeg at det ikke var noe om på norsk Wikipedia. Og så ble jeg grepet av en sånn nasjonalistisk begeistring og fant ut at det burde det være. Så jeg opprettet en artikkel om Hålogaland, og det første så var det noen som sa at det her er jo bare bullshit. Og da gikk det en djevel i meg at det skal det pinet ikke være. Så jeg dro frem det, hadde litteratur og sørget for å skrive artikler. Så den etter hvert så ble det en rimelig bra artikkel. Og så måtte jeg skrive en artikkel til da, og da oppdaget jeg at det var ingen som var interessert lenger. Så jeg skrev masse artikler da, uten at jeg fikk den samme oppstyr som det var på den første artikkelen. Det var jo nesten litt skuffende da, men det har jeg jo vent meg til etter hvert. Det er min sånn historie om dette er jo en historie om rett og slett å av og til gå ut på nettet, for jeg lurte på noe, og se om det var, hvis jeg skrev inn et eller annet emneområde på Google, så kom det jo stadig oftere noe rart som heter Wikipedia opp. Og så begynte jeg å, først så gikk jeg mer rett på ting som jeg øyeblikkelig så handlet om tema, så begynte jeg å bli nysgjerrig på dette Wikipedia, hva var nå det? Og så opplevde jeg jo at det var et slags system med et stort leksikon som ingen hadde fortalt meg om. Og så begynte jeg å se nærmere på de artiklene og fant at i de feltene jeg visste et eller annet selv og følte meg litt hjemme, der var det mye bra, men også en del man kunne gjøre noe med. Og da var min reaksjon heldigvis den fornuftige at da gjorde jeg noe med det. Jeg rettet faktafeil eller fylte ut på med stoff som jeg visste hadde, som jeg kunne supplere med, som gjorde artiklene bedre. Nei, det er litt vanskelig å si når jeg først oppdaget Wikipedia. Jeg tror kanskje det var høsten 2002, og da den engelske utgaven. Det var vel først sommeren 2004 at jeg begynte å se noe liv i den norske, og det var mulig å lese noe der. Vi har utrolig spredning i temaer og artikler. Og personlig så er jeg litt fascinert av alle de små rare artiklene. Jeg forsøkte også å skrive flest mulig av gamle middelalderkrøniker i en periode. Inntil jeg ble litt trøtt og lei av det da, liksom fant ut jeg måtte gå over på noe annet. Så, og det at vi er et stort internasjonalt fellesskap, det fascinerer meg også. At vi har egne Wikipedia, ikke bare for engelsk og tysk og fransk, men også for Færøyene og Island og alle de små nasjonene. Jeg er veldig glad i den kollektive modellen vår, hvordan vi sammen bidrar med våre forskjellige ferdigheter og vår kunnskap, og hvordan resultatet av det blir veldig bra. Jeg er også veldig glad i ideen rundt fritt innhold, det med at vi aktivt oppfordrer alle andre til å ta stoffet vårt og bruke det der de har behov for det. Og det er jo det flotte med Wikipedia, at det er denne store dugnaden som får kunnskapsrike folk som ikke har nødvendigvis formell kompetanse eller formell adgang til å få den ut til verden. De får den inn på systemet. Og det er veldig fint laget. Jeg blir enormt imponert over hvordan systemet er bygget opp med denne
selvkontrollerende systemet, hvor en feil eller et stykke hærverk, det blir rettet før det har gått 10 minutter omtrent, stort sett. Det er veldig morsomt. Akkurat nå så holder vi på å få i gang en aksjon for å samle inn bilder. Vi har sendt søknad til Fritt Ord, og det betyr at Wikipedia på norsk og andre språk vil få en mye større bildedatabase om Norge. Jeg tror etter hvert som Wikipedia vokser, så vil vi også få flere eksperter på flere ulike områder. Vi nok forhåpentligvis får flere akademikere inn som kan gi enkelte artikler litt større tyngde. Plutselig nok så synes jeg at en del av de populære artiklene våre kunne også vært litt tyngre enn hva de er. Det er jo litt rart med tanke på så mange entusiastisk ungdom da, som har sine musikkinteresser og sånt, men det er en del av å forvente der egentlig, synes jeg, det som kunne vært bedre. Så går det jo på billedmaterialet da. Vi må jo på følelsiden så må vi jo få inn plateomslag og bokomslag. Vi må løse den problematikken. Sånn som det er nå, så må jo alle bilder være i fri lisens før vi kan legge inn. Og det gjør det litt vanskelig også å skrive om moderne fenomener, når du ikke kan illustrere dem på samme måte som aviser og andre medier kan gjøre. Det som jeg har... Så det er helt all grunn til å tro at Wikipedia kommer til å bli fremtidens leksikon. Og det er vanskelig å si at det går an å lage noen konkurrerende som på en måte kan bli bedre enn det dette kommer til å bli. På norsk er det foreløpig ganske bra, men det kan bli veldig, veldig mye bedre. Og de engelske, franske, tyske og spanske er til dels veldig bra. Og vi nærmer oss vel der når tiden går, men det tar litt tid. Så det vi kan håpe på, det er jo å få... mange, mange flere til å dele kunnskapene sine, og mange, mange flere bilder ut på systemet.